Hello, my name is Petter Nyborg, and today Harry Kolan is seeing the old locomotive Caroline from 1860s in a winter steam tour from Hamar to Elverum and back. And it's pretty cold and it's a lot of snow. Enjoy! Thank you.
Og Lars Fredrik, sånn. Var det en bra tur i dag? Det var en bra tur i dag. Ja, ble det ikke for kaldt? Hva? Nei da. Ble det ikke for kaldt? Nei da. Nå kler seg etter forholdene. Ja, det var et veldig drag i det, altså. Vi forsøkte å be om ulveskinnspels, men administrasjonen sa vi hadde fått innlukket førerom, så da ble det ikke det. Nei, det er ganske strengt, sånn.